says I'm block. Die! Ah! Stop med en gang! Stopp nå! Jeg har en tryllestav! Skal vi spille bondesjakk nå, onkel Victor? Du vil aldri spille bondesjakk! Hvem er poeng? Ikke jeg! Vi skal spille nå! Nei, jeg vil ikke! Jeg har en trillestav! Nei, du jukser! Spiller jeg uansett! Ikke mot deg! Alle andre vil enn deg! Hva faen? Hva skjer du? Ikke noe. Jeg er Svinton Slipris, Kjellens konduktør på Nattbussen. Nødtransport for akterutsalte bondesjakkspillere. Du er en lille drittungen, du. Han som hele tiden maser på ungeren sin om å spille bondesjakk. Ja, det er meg. Så følg deg inn da. Vi kan ikke vente på noe. Hva er det? Å faen! Mamma! Å faen! Fort! Jo hei! Hagle! Å nei! Kjattsette! Den tar jeg! Faen! Hva er det du hører oppi denne? Har du drept ungeren din, eller? Flytter du! Her kommer jeg! Kjær! Ok! Er du fjern, eller? Skal jeg vise deg at jeg er fjern? Å faen, du er fjern! Her har vi Kjellens bondesjakkspiller! Jeg er pedofil! Ja, bare det her mine. Touch i katten i rotta mi en gang til, så blir det bra. Altså, vær i naturen din, Ronny. Hva hadde du ventet? Jeg vet ikke, da. Kanskje litt mindre bråk. Altså, Ronny, nå er det bare umoden. Halla, Harry! Harry! Sparte sammen din grifull med en gutta. Killa som faen. Du vet at egypterne er til på katter? Dette, ja. Hva er du vil si? Hva nå? Gi meg det problemet! Ronny! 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 Du glemte Skorpus! Ikke miste meg en gang til! Nei, nei!